I denne filmen skal jeg gi deg noen tips i forhold til kledsel og utseende på enkle filminnspillinger. Det safeste er selvfølgelig en ensfarvet kledsel som ikke forstyrrer budskapet. Det vi har på oss kan fort tiltrekke seg oppmerksomhet, og da kan det trekke oppmerksomheten fort bort fra det vi ønsker å formidle i videoen. Jeg er veldig glad i ensfarvet blå skjorter, men pass på at de er strøkne og at alt ser riktig ut og at knapper er knept slik at det ser ordentlig ut på videoen. Et annet tips det er jo at jeg alltid har denne her for å ta vekk eventuelle hår, flass, hva det skal være for noe, av klærne. Og det blir spesielt viktig når vi går til 4K-video som omtrent får med seg alt av utseendet ditt. 4K, da pleier jeg alltid å barbere meg på forhånd, for ting blir veldig mye mer tydeligere i det formatet. Ikke bruk stripete klær, da det fort blir en sånn flimmerfunksjonalitet på enkelte kameraoppløsninger, så det blir ubehagelig å se på striper. Bruk heller ikke så mye mønster i det du har på deg. Bruk gjerne visningsvinduet for video som speil i forhold til å se at du ser ålreit ut på håret. Og hvis du ikke gjør det, så gjør du noe med det. Og så et tips til dere jenter. Tenk på at BH den kan mye lettere bli gjennomsiktig i filmlys og en del dagslyssammenhenger. Så det er kanskje lurt å bruke en hudfarget BH. Tenk også på at disse smykkene som mange har på seg, fort blir sånn blinkende og gir gjenskinn i filmen. De lager også en del lyd. Hvis du kommer borti mikrofonen med smykkene, så lager jo den tydelig lyd. Og spesielt gjelder det hvis du bruker en mygg som disse smykkene kommer borti, og da får du en slags sånn knitrelyd. Hvis du bruker briller, så tenk på at brillene de kan gi speilrefleks eller gjenskinn fra lys i rommet. Så hvis du har muligheten til å ta det av deg, så er det å anbefale, men for noen så kan det da bli problematisk å lese et manus. Når jeg spiller inn en serie med filmer, så pleier jeg ofte å ha det samme tøyet på meg gjennom disse filmene. Dette for å få en samhørighet mellom filmene i serien. Så det jeg ofte gjør er at jeg faktisk tar av meg genseren og legger igjen den i studio, slik at den er klar til innspilling i morgen. Og husk, det er det som syns på kamera som er viktig, det andre er ikke så viktig.